Da er vi klar til å begynne alt det, håper jeg. Det tek jo alltid litt lengre tid enn tenkt disse her gjesteintervjuer i. Men selv tykker jeg det interessant, jeg håper de finner det interessant også. Neste vika det mulig vi får en, en rapport fra El Salvador. Hvis vi litt flaks, vi får se. Jeg har et lite håp om at vi får en reportasje fra El Salvador. Og I dag faktisk dagen der El Salvador tek i bruk bitcoin, så lovlig betalingsmiddel. Og bak begrepet lovlig betalingsmiddel så ligger det mer enn det jeg kanskje skulle tro. Altså bitcoin blir sidestilt med valutaen som ellers blir brukt i El Salvador. Det amerikanske dollar, så de sikkert vet. El Salvador, eller presidenten, ja, nasjonalforsamlingen vedtok nye lover, så sies det bitcoin med amerikanske dollar. Og I de lovene så det også sagt at de som tilbyr varer og tjeneste har plikt til å ta imot bitcoin. Det ikke bare at bitcoin lovlig betalingsmiddel, men de som handler varer og tjeneste selger, de har en plikt til å ta imot bitcoin. Det jo et dristig eksperiment. Blir spennende å følge. Presidenten I El Salvador, Nayib Bukele, han jo, fremstår jo som en, ja mange sier han en populist, kan godt hende. Han ganske populær I El Salvador. Samtidig så har han gjort en del ting, så I hvert fall med norske øyne og kan si vestlige demokratiske øyne, kanskje ikke helt bra. Skiftet ut dommerne I høyesterett, en del dommerne I høyesterett for eksempel. Og den høyesterettsdommeren har nettopp nå godkjent at han skal få en eventuelt en ny femårsperiode. Opprinnelig var presidentperioden bare på en periode på fem år. Dette jo trekk som vi ser I andre land også, så har visse autoritære, ja, visse autoritære trekk. Så det begge deler her, men eksperimentet uansett kjempespennende. Og både hvordan det går I El Salvador, men også vil andre land følge etter. Og så Alex sier her, El Salvador har også kjøpt 200 bitcoin. Og det da det første landet, vel, det første landet som offisielt eier bitcoin. Jeg tillater meg å tro at det faktisk flere land som eier bitcoin. Men offisielt El Salvador de første og eneste så langt. Ja, så det jo også en del spørsmål knytt til den lommeboken og systemet for innføring av bitcoin, så også strider kanskje litt mot bitcoin-ideologien og filosofien da, med at du helst skal ha minimal kontroll fra styresmakten, men ja, vi får se. Og så det altså Erik sier, det klart at påtalemyndigheter I ulike land eier jo bitcoin, sant? Og har auksjonert I vekk ved, sant? Men de beslaglegger jo, det jo helt rett da. Ja, da vi må over på dagens ja, tips til en podcast, Bitcoin snakk om El Salvador, ja. Anbefaler den, jeg har hørt den, den bra. Da går vi over på dagens tema, og det ja, det Bitcoins akademiske arv, eller Bitcoins akademiske stamtavle. Skal vi se om vi får opp presentasjonen her. Litt øyeblikk. Vi kom jo ikke helt gjennom forrige
tema for i presentasjon heller, så i den grad vi har tid til det, så, så skal jeg ta litt om det, og jeg håper de nå ser dette. Ja. Låt oss bare gå på, vi har da snakket om bakgrunnen for bitcoin og litt om historisk utvikling, og i dag er det, ja, først var det alliansen, og så er det jo, står det her at vi skal begynne på grunnlagsdokumentet, men vi skal først se litt på den akademiske arven som bitcoin bygger på. Og så må jeg bare gjenta fra forrige gang og tidligere at det pensum er først og fremst forelesingene og presentasjonene som vi lagt frem der. Og litteraturen ellers er meint som fordjuping og ekstra kunnskap til det som vi gjør noe godt. At det er klart. Og så må vi prøve å få i gang Curipod, så diskusjonsforum. Det ligger lenker på Canvas på startsiden. Får vi se hvordan det fungerer. Det er tenkt og særlig brukt då, kanskje både i forelesingene, men ikke minst mødloforelesingene. Får vi se om det er like bra som det ser ut til. Men det er jo avhengig av at vi bruker det da. Får vi se. Vi begynner med denne Bitcoins akademiske stamtavle i dag, slik at vi i hvert fall får gått gjennom da. Og så får vi se ellers hvor langt vi kommer. Bitcoin kom ikke ut av ingenting. Det kom jo for så vidt ut av ingenting, men Bitcoin bygger i högste grad på tidigare kunskap, tidigare forskning. Och det är ett gott exempel på det uttryck att stå på skuldren till kämpe. Så visst nog Isaac Newton var han så formulerade. Det intressanta är att alla grundläggande element i Bitcoin var kända från förr. Den nya och själva innovationen var måten det var sett sammen på, og den var genial i høgste grad, men alt var kjent på forhånd. Og det er ofte det som kjennetegner innovasjoner. Det er ikke nødvendigvis nye oppfinninger, men det er å sette sammen ting på en ny måte. En av de viktigste tingene i Bitcoin og all blockchain-teknologi er bruken av det som heter offentlig nøkkelkryptografi. Public key cryptography. Det er en krypteringsmetode der du bruker to, der det er to ulike nøkler i bruk. Du bruker en nøkkel til å kryptere gjennom den private nøkkelen din, så du ikke må vise til noen andre. Og du bruker den offentlige delen av nøkkelen til å dekryptere. Og den offentlige er, som navnet i seg, kjent. Og for så vidt alle. Så det er en privat og en offentlig del av et nøkkelpar. De første, så i hvert fall offisielt og offentlig, kom opp med denne ideen, var to amerikanske forskere, Whitfield Diffie og Martin Hellman, i en artikkel i 1976. Og Whitfield Diffie, jeg er litt usikker på om begge livet. Whitfield Diffie lever i alle fall, og han har jo gjestet ulike podcaster og vårt intervju om Bitcoin. Så det er interessant å høre. Dette, det kan knapt overvurderes viktigheten av offentlig nøkkelkryptografi. Det er en enorm gjennombrott i kryptografi. Og det blir brukt for så vidt overalt på nettet. Nettbanken, når du logger inn der og kommuniserer med banken, basert på det samme.
HTTPS, altså den sikre HTTP-versjonen, bygger på det samme. Det meste av den sikkerheten på internett vi bruker basert på offentlig nøkkelkryptografi. Vi skal gå gjennom det nærmere senere, men til nå, dette en voldsomt viktig del av bitcoin. Digitale signaturer også en viktig del, men på mange måter digitale signaturer den andre siden av mynten, for så å si. Altså, digitale signaturer bygger på offentlig nøkkelkryptografi. Det kan sies at det er en anvendelse av offentlig nøkkelkryptografi. Både Diffy og Hellman, altså de la også frem i forslag til digitale signaturer, så var litt, fikk ikke da gjennomslaget, men det mest kjente og det vi har basert digitale signaturer på etterpå jo en metode som tre amerikanere skråstrek israelere kom opp i 1978. Ronald Rivers, Adi Shamir og Len Adelman. Jeg har uthevet første bokstav i etternavnet, og da ser de at det blir RSA, og det jo navnet på kanskje den mest kjente digitale metoden for digitale signaturer. RSA, og så etterfølgt av en eller annen kryptografisk lengde, altså lengden på nøkkelen, og så blir brukt. Dette var et par år etter offentlig nøkkelkryptografi var kjent. En tredje viktig for så vidt kryptografisk funksjon som bitcoin bygger på Merkle tree, oppkalt etter Ralph Merkle, og første gang presentert i 1979. Her har jeg, vi skal komme tilbake til senere hvorfor jeg har uthevet navnet på Ralph Merkle, men Merkle tree er også viktig i bitcoin. Og så kommer konsensusmetoder, som også er ekstremt viktig. Den første som beskrev dette og kom med forslag til løsning, er en som heter Leslie Lamport, som skrev en artikkel, vitenskapelig artikkel i 1982, sammen med to andre. Der ble problemet diskutert og illustrert ved hjelp av en historie om et angrep hentet fra bysantisk historie. Derfor har jeg fått navnet Byzantine Fault Tolerance, en av de metoderne som de brukte. Men konsensusmetoder skal vi absolutt gå inn på senere. Den som blir brukt i bitcoin ble ikke nevnt av Leslie Lamport, den kom først senere. David Chaum er en aktør som fortsatt høgst i levende livet. Han lager noe som heter DigiCash, som kanskje var den første viktige forsøket på digitale kontanter tilbake på 1990-tallet. Men før da så presenterte han metoder for anonyme signaturer. Og personvern var da også viktig for David Chaum. Hans DigiCash var ikke desentralisert, og det var vel litt av problemet som gjorde at det heller ikke ble noe kommersiell suksess. Det var avhengig av banker fortsatt, eller sentralt ledd. Vi har en viktig ting knytt til selve blockchain, og det er tidsstempling, skråstrek, lenka, hash. Kjede. På mange måter kan jeg si at blokkjede ikke er noe nytt. Og disse her to forskere, Stuart Haber og Scott Stornetta, de sier jo, påstår jo i dag at det var de som på en måte oppfann blokkjedeteknologien. Kan si det min viss rett da, fordi grunnelementet i blockchain-teknologien hadde de vist nesten 20 år før bitcoin. Og det er jo da lange, altså kjede med
lenker sammen med hash-funksjoner og tidsstempling av dokumenter. Så det er et spørsmål her om hvor Merkle-treet, ja, jeg går ikke inn på teknologien her i særlig grad, og da skal vi komme til senere. Vi skal nok gå gjennom alt dette her, så... Men så rommet sier, så er det jo en teknikk som komprimerer og slår sammen hash-verdier. Lager jeg rett og slett bygget tre av hash-verdier, men dette skal vi komme tilbake til. Sikker tidsstempling med minimal tillit, altså en videreføring av Haber og Stonetta. H. Messias og et par andre, 1999. Så kommer proof of work, så då är alltså en metode som vi på norsk kan kalla bevis på utfört arbeid. Det är ju då den centrala konsensusmetoden i Bitcoin. Och den vart först, ja, han vart inte kallad proof of work, men i första så omtalte metoden var Cynthia Dvorak och Moni Naur i 1992. Och deras artikel var ett försök på ett system som skulle bekämpa spam, så då var begynt att bli det ökande problem. Adam Back byggde vidare på detta och lanserade något som heter Hashcash. Han knytte för så vitt han knytte valuta till proof of work. I alla fall försöksvis. Och Adam Back är ju en av de centrala personerna i Bitcoin-utvecklingen idag. Vi har en person som heter Wei Dai som beskrev något som han kallar B-Money. Och där var det viktigaste i B-Money var den distribuerade naturen och öppenheten. Alltså att alla kunde se alla transaktioner. Så var en viktig del av kontrollen i systemet. Og så har vi Nick Szabo, så fortsatt en central figur i kallet kryptomiljø, Bitcoin krypto. Han vel ikke tilknytt noe spesielt firma eller utvikling, men han jo en av de som, ja, en av de som har gjort mye interessant på området. Han lanserte noe som heter BitGold 2005, så også var en tidligere forsøk på noe som ligner også på Bitcoin, men mangler noen elementer. Ellers er vel Nick Szabo mest kjent for å ha lansert seg et smarte kontrakter, så da er en viktig del av Ethereum, og så er på en måte Ethereums store forse. Nick Szabo lanserte da begrepet mitten av 1990-talet. Så jeg har uthevet noen navn her. Jeg ser jeg har glemt ett da, og det er Messias og Co. Det skulle også ha vært uthevet. De som er uthevet her, det er de referansene som jeg også finner at det i Bitcoin-dokumentet, altså Bitcoin White Paper. Satoshi Nakamoto kunne nok sikkert ha referert med fordel, kan vi si, referert flere, men det er sparsomt med referanser. Det jeg har referert er disse her, pluss altså Messias og Co, pluss en statistikk sannsynlighetsrekningsreferanse. De finner denne illustrasjonen også i det dokumentet som Håkon har gitt lenker til. Og ja, jeg skal ikke bruke noe tid på den da. Det er jo tidslinja pluss horisontalt der har vist ulike element, ulike sider av Bitcoin, og når de ulike viktige elementer kom på plass. Kanskje ikke så lett å lese og forstå den der figuren da, så heller lese resten av artikkelen, tenker jeg. Det var den akademiske arven, og
Det viktiga här är att den ser att bitcoin i högsta grad bygger på tidigare 10 års forskning. Helt tillbaka på ja, hash-funktioner, tror det var presenterat allt på 1950-talet. Men från mitten av 1970, för att säga från 1970 och framöver, så var det gjort mycket viktig grundlagsforskning. Så då befinner det i bitcoin och alla andra kryptovaluta. Hvis vi går på bitcoin og bitcoins historie og raser gjennom de, skal vi si, 12 år i, så systemet har eksistert. 12 pluss, kanskje. Vi begynner med white paper. Det kom jo 31. oktober 2008. Og bitcoinsystemet, så digitalt system, IT-system, vart startade 3 januari 2009. Och då var den första blocken i blockkedjan, den som blir kallad The Genesis Block, konstruerat för hand. Den var mejslad ut för hand. Den måste lagas, den måste hardkodas för att få sätta igång systemet, bootstrapping för att säga det på den måten. För systemet etter hvert gick av sig själv. Väl en vecka etterpå så var den första bitcoin-transaktionen sent. Och det var Satoshi Nakamoto som sände 10 bitcoin till Hal Finney. Och Hal Finney är kanske den näst viktigaste personen i bitcoins historia. Det kan säkert många som vill diskutera det här, men vi kan være enige om at Satoshi Nakamoto, hvem nå enn det er, han, ho, deg, det hører jo til en del av fascinasjonen for bitcoin, tenker jeg, og en del av, absolutt en del av styrken til bitcoin, at opphavspersonene ikke er kjente. Og hvis de svarer på eksamen at det Craig, ja, navnet som ikke bør nevnes, så blir det stryk. Nei. Akkurat som Jesus er det mange som påstår at de er den personen. Og fortsatt så mener jeg at vi ikke vet hvem Satoshi Nakamoto er, eller hva. Fortsatt et mysterium. Men i alle fall, han sendte til Bitcoin til Hal Finney, og Hal Finney var den eneste i den cypherpunk, på, blant cypherpunk folk, så tok imot Bitcoin white paper med, jeg vil si, entusiasme. Altså han var også kjapp til å foreslå forbedringer. Han lanserte flere forbedringer som Nakamoto tok inn. Men han såg potentialet ganska fort. Da de andra startade med att kritisera att detta kanske fungerar, detta skalerar inte, detta en eller andra, så såg han längre och såg att detta kunde ha enorm betydning. Hal Finney, han dö i 2014. Han fick den här förfärliga sjukdomen ALS, men han gav viktiga bidrag till Bitcoin. Så har vi en merkedag 22. mai 2010. Ja, Roman lurer på hvorfor jeg har ikke funnet ut hvem Satoshi Nakamoto er. Det er helt, ganske uforståelig. Så vanskelig det er å bevare anonymitet i våre dager, og særlig når du da har vært aktiv på nettet, slik som han, hun, de var. Så er det helt uforståelig, og en del av mysteriet. Og så er det spørsmål om utdjupet white paper. Ja, et white paper, et godt spørsmål. Et white paper er ikke en vitenskapelig artikkel. En vitenskapelig artikkel, vet du, er en artikkel som må bedømmes av fagfelle, altså peer review. Ofte en like, blind eller dubbelblind procedure där de som vurderar artikeln inte vet vem som har skrivit
Og ofte er det da full anonymitet. Ingen av siden vet hverandre sin identitet. Uansett, fagfellen må da, det er 2-3 kanskje, så leser gjennom en artikkel og gir en bedømming. Tommel opp, tommel ned. Og så er det redaktøren og tidsskriftet. Så da til slutt bestemmer, skal artikkelen, heller artikkelen mål, blir han publisert. Hvis ikke, og det vanligaste er at han blir sendt tilbake med beskjed til forfatteren eller forfatteren om å rette opp en god del ting. Og ikke sjelden så resulterer det i avslag og rejection. Alle som har drivet med forskning vet det der, og noe av det viktigste du lærer som forsker er å ikke bli knust av avslag, men bare bite tennene sammen og prøve på nytt. Men et white paper har ikke vært gjennom en fagfellevurdering, peer review. Så det er en mødlo ting, og det befinner seg på en skala som ligger nært opp til en vitenskapelig artikkel, og Bitcoin white paper ligger definitivt nært opp til en vitenskapelig artikkel. I den andre enden så kan det være rene nesten reklamedokument for et spesielt produkt. Så det er en stor variasjon i det som heter white paper. Så å si alle blokkjede kryptovalutasystem starter ut med et white paper, der de beskriver systemet, ulike deler den, og det er stor forskjell i kvalitet der også. Bitcoin white paper er for alle praktiske formål et vitenskapelig arbeid. Hadde vært også spennende og visst hvordan ville dette vært mottaket. La oss si i et økonomitidsskrift, eventuelt i et teknologitidsskrift. Mitt tips er at dette vil fått tommel ned. Det er jo bare en antagelse da, men min erfaring med det etablerte, eller slik som etablerte miljø ofte fungerer, så er det skepsis til ting som bryter totalt med innarbeidede forestillinger. Så det er stor fare for at det har vært tommelen i. Tilbake til Bitcoin Pizza Day, altså det er nasjonaldagen for Bitcoin, blir feiret hver 22. mai. Den markerte det første kjøpet, og ikke bare en transaksjon, men første kjøpet som var gjort med, der Bitcoin var brukt som betaling. Og det var en amerikaner, men med ungarsk avstamming, Laszlo Hanyes. Og han kjøpte 2 pizza for 10.000 Bitcoin, altså 5.000 Bitcoin per stykk. Og den gangen, 2010, mai 2010, var det verdt cirka $25. Og det er mange hatt moro å rekne ut hva de pissene er verdt i dag. Og han har jo fått stadig fått spørsmål om han ikke angrer voldsomt på at han brukte 10.000 bitcoin på 2 pizza. Og fornuftig, så han godeste Laszlo og jeg, så sier han at angrer ikke en dag. Hadde ingen begynt å bruke bitcoin slik som han gjorde, så hadde ikke bitcoin vært der det var i dag. Det er virkelig sant. Og da er vi tilbake til dette her begrepet hodling. Tilbake, jeg vet ikke om jeg har nevnt det engang, men hodling er jo et sentralt begrep i bitcoin-universet. Og bakgrunnen for det kan vi jo komme inn på. Men det betyr i hvert fall at du skal holde på bitcoin dine. Du skal ikke bruke dem. Men hvis alle gjorde det, så ville du ikke fungert, fordi du ville rett og slett ikke hatt noen bitcoin-pris. Uten transaksjoner, ingen bitcoin-pris. Så den hodling-mentaliteten, ja, skjønner den, men med visse forbehold, eller så vil ikke systemet fungere. Greit, vi går til 2011, og det er første gang bitcoin-valutaen oppnår paritet med amerikanske dollar. Altså en bitcoin blir lik en dollar, så var jo en merkedag når det skjedde 9. februar. Rett og slett et gjennombrott for bitcoin. Så har vi den første halveringen, så da skjedde i
november, sent november 2012 ifra å betale eller gi 50 bitcoin til den som løste proof of work oppgaver, så fikk graveren etter da bare 25 bitcoin. I 2011 og 2013 så opplevde bitcoin sterk vekst, og en viktig grunn for veksten var tjenester som heter Silk Road, som omsette mange ting som var ulovlige. Mye narkotika, våpen. Bitcoin var brukt som betalingsmiddel. Til slutt ble bakmannen avslørt og taken. Han heter Ross Ulbricht. Han ble dømt til to ganger livstid i fengsel, pluss var det 70 år. Det er jo helt uinteressant, fordi i USA er livstid, det bokstavelige. Så to ganger livstid betyr, er jo også meningsløst, men resten av livet i fengsel. Mykje omdiskutert sak, hvordan framstår så urimelig hard straff når du ser på bakgrunnen for rettssaken. Selve historien om hvordan han ble avslørt er fascinerende, og er på en måte et slags filmmanus, og det blir helt sikkert laget film om det. Den finner de på, jeg kan finne fram lenker, men de finner en historie i to deler på amerikanske tidsskriftet Wired. Anbefaler alle å lese den. Den er utrolig interessant, spennende. Det er laget film om det, sier Johnny. Ja, det har jeg ikke fått med meg. På Twitter. Ok. 2013-2014. Vi har den første store kallet bobla i bitcoin. Bitcoin-kursen går over $1,000 i løpet av 2013. Og så går den viktigste vekslingstjenesten, Mt. Gox, over enda. Vi hørte vår venn Sturle Sunde tapte atskillige bitcoin på den konkursen, eller den historien. Det er fortsatt ikke gjort opp da. Det førte jo også til at kursen raste nedover, og det var ganske dramatisk for bitcoin. Mt. Gox stod for 70-80% av all handel med bitcoin på den tiden. Det var helt dominerende. Ja, 13. desember har en bitcoin $1,164, så var jo helt utrolig på den tiden da, vi vokser da. 2016, juli 2016 fikk vi en ny halvering til 12,5 bitcoin. Desember 2017 fikk vi en ny all-time high. Bitcoin gikk over $20,000. Det var jo høsten 2017 var det jo euforiske tilstander. Det var mange som kom inn i bitcoin for første gang. Mange hørte om bitcoin for første gang, og de stormet jo inn. Og det gikk jo så det måtte gå. Fordi, av flere grunner, bitcoin-systemet og infrastrukturen var på sett og vis ikke bygd for å tåle en slik kraftig kursoppgang. Så de to følgende årene så ble det en tilsvarende kraftig nedgang og egentlig en konsolidering da. Og kursen var helt ned på, jeg vet ikke, på det minste $3,000 kanskje, så ganske langt ned da, før han begynte å bygge seg opp. Det hadde jo, dette har jo også sammenheng med halveringen som skjer cirka hvert fjerde år. Og vi hadde da den tredje halveringen i mai i fjor, fra 12,5 til 6,25 bitcoin. Det interessante, et spesielt artig moment med halveringen i fjor er jo at han kom kort tid etter pandemien, koronapandemien, og så resulterte det i at sentralbanker over hele verden sette seddel presset på full speed.
Alltså det var tryckt upp enorm mängd ny valuta. Bortsett från bitcoin så gick den andra vägen. Halvvirt till försäljning istället för era, alltså, centralbanken. Det var ju, ja, det var ett intressant fenomen. Hade en kraftig uppgång i kursen mot slutet av 2020, och den fortsätter ju in i 2021 och nådde förlöpig topp 14 april med över 64 000 dollar per bitcoin. Och så fick vi ju också då en kraftig reduktion lite senare. Där kursen var mer än halvvirt faktiskt. Den gick väl under 30 000. För han nu i senare tid har byggt sig upp att denna historiska tidslinja är lite för mycket dominerat av kurs och kursrekorder om jag ska evaluera själv. Alltså, i den tiden här så har det skett enormt mycket viktig utvecklingsarbete i bitcoin. Så jag tror jag må en god riktig kommentar från Håkon. Jag har ju sett dollar här framför bitcoin. Det är ju ganska missvisande då. Här må jag rätta upp. Det ska väl avstå 12,5 BTC. Eller BTC bakall. Ja, det synar det kanske. Ja, utvecklingen, alltså kursbevegelsen är på sätt och vis, det är just intressant för alla som är involverade i bitcoin, det är ju kanske underslå det, men samtidigt är det intressant att se att det viktiga utvecklingsarbetet pågår ju kontinuerligt, men det är kanske ändå viktigare i den nedgångstiden, där det till synlatande inte ser något, till synlatande det ser ut så bitcoin bara ska stagnera helt. Då får utvecklare och miljö generellt ro på sig till att driva det viktiga utvecklingsarbetet. Så det är i den pustepausen det viktiga arbetet sker. Vi närmar oss slutten här, så jag sliter ju med att komma igenom absolut. Men det, vi får bara se på detta senare. Hvis vi får tid så kan vi gå og gjøre. Vi var inne på dette her sist, sant, hvor bitcoin er både en infrastruktur og en valuta. Stor by, liten by. Det var dette med klienttjener kontra node til node teknologi. Og jeg vil jo anbefale alle å kjøre, hvis du har mulighet til det, kjøre en egen bitcoin-node. Det er både lærerikt, interessant, og det er viktig for hele bitcoin-nettverket at så mange som mulig deltek i det. Og det er så enkelt som bare laste en ny programvare og installere. Du må ha plass til blockkeyer, som nå er på en 350-60-70 gigabyte. Ikke overveldende mye, men du må ha plass til den innledningsvis. Og så etter at du har lastet ned alt, og verifisert alt, så kan du gå ut mye av blockkjeden. Men du må, første gang du gjør det, så må du ha plass til alt. Og hvis du vil gå et hakk, et steg lenger, kan du bygge din egen bitcoin-node. Så det også er et spennende prosjekt. Og da er det kanskje Raspberry Pi som er spesielt godt egnet. Da finnes det jo massevis av informasjon på YouTube og LS om hvordan du gjør det da. Halveringen har vi sett på. Det tverrfaglige har vi vel også vært inne på, så det er en voldsomt viktig bit. Ja, blockchain er over 400 gigabyte, sier Erik. Hva er fordelen med å ha en node? Godt spørsmål. Altså, det er den altruistiske delen av bitcoin, og kan si, kanskje på en måte litt merkelig at det ikke er inne i belønnings- eller insentivsystemet. Du får ingenting, du får selvsagt sikkerhet. Du er din egen herre, du kontrollerer full kontroll på dine bitcoin når du kjører din egen node. Så det er klart, jeg skal ikke si
nettopp, Håkon säger det. Det är inte bara altruistiskt. Hvis du är optiken av egen säkerhet och vill ha bäst möjlig säkerhet, så kör du din egen node och kopplar för exempel lommeböken dina mot den noden. Då är du helt säker på att du inte får fel information från andra. Krypto-anarkistmiljöet viktigt. Ja, jag vet inte om vi var med inne på den här den blockchain vi faktiskt byggt upp med en samling med transaktioner. Det blir räknat ut en hashvärde av de transaktionerna eller egentligen de fälten. Detta ska vi gå nöje igenom, men i alla fall ett fingeravtryck av blockchain så och blir med i nästa block och därmed så får du den här länkingen mellan blocken. Och den länkingen den har ju en betydning för säkerheten, men det är inte den som är den primära säkerheten i Bitcoin. Detta ska vi bruka mycket tid på senare. Helt till slut så ska jag ge dig lite uppgåva så kan för dig så är intresserade. Detta är Bitcoin Genesis block, den första blocken uttryckt i hexadecimal notation, alltså hexadecimal 16-talssystemet. Vi vet ju svaret här då, sant? Men det som är markerat i guld här, det är en melding som varit lagt in i den första Bitcoin-blocken. Hvis de tar och kopierar de hex-värdena, så kan jag också ha gentecknet lite under, limer det in i en hex till ASCII-konverterar, omsätter, så får de fram en text. De vet säkert hur den texten är, men det är moro att bara göra det. Så till nästa gång så kan de, nästa gång är väl imorgon då, då kan de pröva på det. Kan vi kanske plocka det upp att på föreläsningen imorgon också. Då tror jag vi stoppar idag. Många goda kommentarer ser jag och många goda tips. Jag ska samla chattmeldingarna, det ligger ju samlat och så lägger jag in på Canvas kanske, kanske samman med filer, se på det som jag organiserar. Nu är videoupptaget från föreläsningen blir nu lagt på den här Kaltura-plattformen. Ni finner under mina mediefiler, tror jag det heter. Jag är osäker på jag ska ta och börja på Curipod, hur videoupptaget fungerar. Någon har kommenterat att Kaltura inte är något speciellt bra till avspelning, så vi måste se. Kan vi finna bättre mått att göra detta på? Intervjuer, de lägger jag ut på YouTube lite kvart när jag har fått redigert upptaget. Men bruk Curipod i tillägg till Canvas, så finner vi utöver kurser finner vi bästa måten att göra ting på. Då säger jag tack för idag och väl mött imorgon.